Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. På P3. Hello, Pony the Pirate! Sing! Hei! Ja! Velkommen til radioresepsjonen. Alle sammen, til denne flotte tirsdagen. Er det tirsdag? Det er supertirsdag. Dæven steike! Ja, det er fortsatt relativt tidlig. Altså, jeg sier relativt fordi noen våkner nå. Altså, for eksempel våre studentlyttere, de våkner sånn cirka nå til radioresepsjonen. Og for dem er det tidlig. Og NAV-lytterne våre våkner også nå. De våkner vel i 12-drag, gjør de ikke det? Jo, de gjør vel det, men de slurmer seg gjennom. Jeg vet ikke hva det gode norske ordet for det er. Slumre. Slumrer seg gjennom radioresepsjonen. Navlytterne våre. Så våkner de sånn, vi sover litt i det. Ja. Ja, det er navlytterne. Ja. Det er jo egentlig studentlytterne også. Ja, det er vel det. Ja. Men de som har stått på og som skaffer penger til, til felleskassa, de har kanskje stått opp klokka 6:30-7, for alt det jeg vet, og en ekstra hyllest går ut til dere i dag. Ja, for det er dere tar vare på den norske modellen, og den er det viktig å ta vare på, ellers så går hele nasjonen i grus. Ja. For å at noen skal kunne være, gå hjemme og være syke, så må noen holde hjulet i gang også. Derfor er det et eller annet gærent med den norske modellen. Noen ligger på latsiden, mens andre må bidra. Ja, men sånn er det i alle samfunn. Der er noen som... Bortsett fra i små indianersamfunn, der føler jeg at det ikke er så ille. Jeg er redd for indianere, ja. Jeg kan være redd for indianere, ja, hvis de ser fintlig ut. Ja. Men hvis ikke, så er jeg ikke redd for det. Hvis du har på deg blå uniform, for eksempel, og da er jeg redd for indianere, for da vil de ta deg. Ja, for du blåjakke, tenker du blåjakke. De var jo hatet av indianerne, men blåjakkene var jo livredde for dem også. Ja. Når du kommer bort fra troppen, for eksempel, da vil du ikke støtte på noen sioux-indianere, for eksempel. Sioux-indianere? Ja. Ja, men blåjakkene var jo fullt av fordommer mot indianerne også. Da, ja, men da vil jeg si i like måte, det var vel indianerne også overfor blåjakkene? Ja, men det var vel indianerne der først, da, så det var vel de blåjakkene som... Ja, men du kan ikke bare si... Altså, nå er vi en verden, og vi er et stort folk. Man kan ikke bare legge beslag på hele det amerikanske kontinentet, bare fordi man var der først. Det synes jeg er å gå for langt. Så flinke var de, tross alt ikke. De er veldig... Altså, indianerne er veldig konservative. Skal holde på sine gamle tradisjoner. Kan, når det kommer, en hvite mann kommer, så kan de åpne opp og si, ok, dere skal ta over landet her. Greit, kan vi ikke snakke sammen? Ja, kan vi ikke ta over sammen? Det var pil og bue og... Med en gang, ikke sant? Ja, det er veldig fint. Mener jeg å lese. Ja, jo, men det, se på samene, de er ikke det spor bedre. Like fintlig innstilt. Nei, de er ikke så fintlige. Nei, men ganske fintlig. Jeg liker urinnvånere, men kan vi ikke bare åpne opp for dialog? Helt enig. Men jeg er litt redd fordi at tjudene, de er greide på. Tjudene er jo livsfarlig, men er det ekte folkeslag? Er det bare veiviseren de opptrer? Jeg tror det er sånn ekte, fintlig folkeslag. Okay, sånn skurte folkeslag. Ja. Er det noen som har noe info på tjudene, så send det til oss 1987 kodoresepsjon. Det er sms-kort melding om det. Og hvis ikke, så hvis det er noen i Gaup-familien som hører på, så kan de ringe inn, så kan vi snakke om tjudene senere i sendingen. Ja, telefonnummeret finner du i telefonkatalogens gule sider. Bjarte Paul Tjøstheim, så flott å se deg. Kult, i like måte, Basse. Kult, kult. Hei, ja. Du ser smashing ut i dag som vanlig. Takk skal du ha. Kjører enkel stingstil. Ok, ja. Stingstil var det Stingstilen er altså bare enkle, tettsittende klær, ensfargede, gjerne svart, grått, sånn at personligheten din er det viktigste. Jeg føler at det som også gjør den ekstra stingete er at ærmene på t-skjorten er litt høyere enn vanlige t-skjorteærmer, altså nærmere sleeveless enn vanlige t-skjorter. Det er Wrangler sin t-skjorte, det som er sånn. Det er din t-skjorte nå. Hadde du hatt, Bjørte, og jeg håper du skal gjøre det, altså hvis du hadde hatt en tribal-tatuering på overarmen, så hadde den stikket ganske langt ut nå. Ja, men jeg hadde hatt det hvis det ikke var for dere, for dere har insistert på at jeg ikke skal tatuere meg. Du får ikke lov av oss, nei. Nei, så derfor gjør jeg det ikke. Det har vært gøy å se et parallelt univers når du gikk med de tatueringene dine. Du går sikkert an å fotofikle deg med masse tatueringer. Åh, og kjenner jeg lytterne rett, så er det noen som kommer til å fotofikle masse tatueringer på Bjørte. Ja. Tore Sagen, også meget hyggelig å se deg. Tusen hjertelig takk for det. Du kjører en stil i dag som er litt sånn sånn chaiselong- Chesterfield-stil. Ja, det er litt som, hva skal jeg si, den moderne og avslappede utgaven av røykejakken man hadde på seg i røykesalongen på Titanic, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Der har vi plassert deg, tenker jeg. Jeg tror nok det. Ja. Ja, men det er fint. I dagens sending så skal vi selvfølgelig ha fun facts, forhåpentligvis med bidrag fra dere lyttere. 1987, kodoresepsjon, hvis du har en fact som du synes er fun, send den til oss, og vi kan dele den med resten av landet. Det har allerede kommet inn, for eksempel, at sekkepipen, ja, den er fra Egypt, tenkte jeg. Det er en bra... Ja, den er fra Egypt. Ja, men de hadde ikke sånn skott
skrutete på den luftsekken på Da hadde egyptisk skrutete Ja, det er egyptisk skrutete ja. Ok, det er veldig, veldig fint. Veldig gøy informasjon det. Tusen takk. Og du kan også bruke e-postadressen vår rrkrøllalfa.nrk.no. Og så skal vi spille et par urortlåter i dag. Det gleder jeg meg til, fordi alle de finalistene liker jeg nå. Ja, jeg klarer ikke å velge lenger. Yes, så utrolig diplomatisk problem da. Veldig diplomatisk problem. Da fortsetter vi. Vi skal også til Bjartes kjøkken i dag. Hva er det for noe, Bjarte? Kort. Det er den nye radiokjøkken-programserie som jeg startet, eller jeg har prøvd å selge inn da til radioledelsen. En pilot. Kaller gjerne en pilot. Pilot, ja. Heter det. Pilot. Vi skal til artisten som jeg trodde var svart, men som viser seg å være hvit etter å ha googlet henne. Yes. Dette er Kesha med TikTok. Dette er... Now the party don't stop now walking. Den titlen på den sangen her minner meg litt grann om den der TikTok goes the clock again, beating in my head like a big bro. Cape, ja. Ja, Cape for et fantastisk band. Det var jo i tidlig reality-stadiet her i Norge, hvor man skulle sette sammen et band av forskjellige audition-folk, og så lagde de da, det heter Popstars, om jeg ikke tar helt feil, så lagde de et band, og de hadde lange runder på hva de skulle hete, og endte opp på Cape. Men de, låta deres heter ikke TikTok, den heter TikTok, gjorde den ikke det? Jo, den gjorde det, og det var litt irriterende, fordi jeg hørte at i England sier man TikTok, og i tillegg så rimer jo tok bedre på klokken, det tenker. Ja. TikTok, goes the clock again, beating in my head like a big drum. Whoa. Men når jeg hører sånn, denne sangen her med Kesha, så tenker jeg sånn, jeg synes låta er kul, den er produsert bra, mye som har gjort med den, og det er skrudd masse på knapper og gjort med stemmen den, sånn, body don't start. Ternekast. Nei, altså på produksjonen ternekast 6. Ja, yes. Men jeg alltid ser for meg, hadde vært gøy å sette Kesha med en kassegitar på en barkrakk på en scene og sett om hun klarte å gjennomføre den låta her på en ryddig måte. Ja, du er kritisk rett og slett om sangen holder alene liksom, strippet ned. Ja, på et narspill med Kesha og kassegitar. Du vil se Kesha unplugged, det er det du ønsker? Det er det jeg ønsker meg. Aller helst. Vi skal ikke snakke mer om Kesha i denne omgang. Vi kommer til å høre den sangen her mer på P3 fremover. Vi skal snakke litt hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer. Kan du begynne? Ja, ok, jeg tenkte på Putti. Kanskje Totte kan begynne? Totte. Ja, jeg kan godt begynne. I går så var jeg på kino. Først spiste jeg ostesmørbrød, det er viktig å få med, for det var det jeg spiste den dagen, ostesmørbrød med skinke, og purre faktisk, som jeg hadde på. Ja, det er kjempegodt. Ja, det er faktisk godt. Ja. Og etter det så dro jeg på kino og så den nye storfilmen Up in the Sky, med blant annet superstjernen George Clooney i hovedrollen, og hun som du er småforelsket i, som tidligere spilte i Departed. Ja, hun dama til han, Matt Damon i Departed. Dama til Matt Damon, hun får man se splitter naken. Den skal jeg også se opp. Ja, den skal du gå og se, min venn. Og det var en film som var... Husk at du kan ikke... Unnskyld meg, Tore. Du kan ikke stoppe kinoen. Det merket at det var irriterende i går, at man ikke kunne stoppe kinoen, akkurat for det var ganske vulgært bilder, for å si det på den måten. Det var bare en gang man fikk se den naken, så den opplevelsen får jeg vel aldri oppleve igjen, hvis ikke. Se hele filmen igjen. Kjøper man på DVD? Da. Det kommer jeg ikke til å gjøre, for det var en meget kjedelig film, egentlig. Jeg synes den var godt under pari, hva vanlige Hollywood-filmer angår, så jeg gir den en vanlig treer. Du, det som er interessant med det som har skjedd i løpet av ditt liv de siste 24 timene, er at du var på kino og så denne filmen, men du nevner ikke med ett ord at jeg også var der. Nei, for det er din historie, og jeg vil ikke stjele din historie, og da kan du binde knutene sammen etterpå. Ja, det blir veldig spennende å høre hvordan din historie sett fra din vinkel blir nå bort i... Om det blir helt annerledes. Jeg irriterte meg mer over Oslo kinematografers håndtering av filmen, for det, altså, plutselig så blir det... Altså, jeg synes Oslo-kinoen er ganske uproffe. Det er på mange måter, det er mye dritt og små detaljer som jeg irriterer meg over, blant annet at på venstre siden av filmen så var det sånn her strek som var sånn, de hadde ikke klart å stille inn framviseren på andre måter. Det er uproff, det er maskinisten. Ja, det er veldig uproff. Maskinistene må skjerpe seg litt grann, rett og slett. Norges maskinistforbund, de må få en sterkere leder. Ja, det mener jeg definitivt. Men jeg synes jo filmen var en firer. Jeg synes tidligere filmer av han regissøren her, blant annet Juno, synes jeg er mye bedre. Ja. Så jeg kan jo heller anbefale den da. Litt skuffende i og med at jeg går ut fra at han er jødisk. Det klinger i hvert fall sånn av navnet hans. Ja. Så jeg har forventet mer av det jødiske folk enn akkurat dette her. Reitmann. Jason Reitmann. Jeg tror han er faktisk sønn til Ivan Reitman, han som lagde Ghostbusters-filmene. Så gøy, er det han som har den snurrehåret? Ja, litt sånn snurrehåret. Han selv spiller i Ghostbusters.
Nei, det tror jeg det gjør han ikke. Han tror at han har snurrehår likevel. Ja, han har faktisk litt sånn snurrehår. Jeg ser guttungen hans har snurrehår også, så det er sannsynlig at han... Mange jøder har jo snurrehår. De har det. Sånne lokker som henger det på. Ja, det er New York. Det er det kraftigste jødene som jeg gjerne liker å kalle. Jeg kan komme med en liten tilleggsopplysning. Du spiste ostesmørbrød, jeg spiste betasuppe. Det er lenge siden jeg har spist. Toro, ass. I tillegg til Oslo kinematografer, så må Toro også skjerpe seg litt i dag, for det er betasuppe. Norsk betaforbund må skjerpe seg. Det er blitt for tynt, ass. Er det Toro sine maskinister, eller er det de som står på kjøkken der? De som spekulerer i hvor lite innhold du kan ha i en suppepose, de bør skjerpe seg litt i dag. Hvor få betar, liksom? Ja, veldig lite betar, og veldig mye vann i den suppa. Ja, var det vann i suppa, ja? Yes. Ja, fryktelig. Det var ikke vann som du helte opp i selv? Jeg helte opp i selv, men det sto på pakningen at jeg skulle gjøre det. Mm. Men du slenger ikke opp i noen pølsesnapper når du lager sånn betasuppe? Jo, du gjør det, du. Det kunne jeg gjort. Ja, det skal være klart. Men jeg vil gjøre noe kjapt, og så lage noe kjapt og godt, sånn som er vanlig i den stressa hverdagen som man har. Det koster ikke mange kalorier å hakke opp noen pølsesnapper, altså. Det er ikke alltid, selv om dere kanskje tror det, så er det ikke alltid jeg har pølsesnapper i hus. Nei, hva? Har du ikke pølsesnapper i hus? Nei, jeg må kjøpe pølsesnapper, og det hadde jeg ikke tid til. Men det var altså betasuppe og middelmådig film, det var min gårsdag. Bjørte Paul? Min gårsdag var sushi og høykvalitets britisk krim, så jeg så et par episoder til Criminal Justice. Noe annet fra gårsdagen din? Små ting som skjedde. Det var at jeg kjørte buss, jeg skulle gjøre noen æren etter jobb, og da holdt bussen på å kollidere. Hva, det er jo kjempe! Det som er historien! Ikke at du spiste sushi, altså engelsk krim. Men Putti og Tutti, jeg satt faktisk og tenkte på om dette var en historie å fortelle. Men jeg tenkte, for en historie det hadde vært hvis de faktisk kolliderte. Ja, men nestenulykker er avissaker det. Det skriver man. Tenk deg når et fly sneier bort til et annet, så er det verdens største forside. Mm. Ja, det er sant. Det er den gamle Aftenposten, det er stor forside. Ja, det finnes jo dessverre ikke sånne aviser, i hvert fall ikke i Oslo-området. Ja, men da synes jeg sånn at nestenulykker med buss da blir så undertrykt i forhold til fly nestenulykker. Ja, helt enig. Ja, men spennende, nesten bussulykke, sushi og britisk krim. Mm. Jeg synes det har vært en ordentlig... Grei mandag, ja, grei mandag. Ja, helt ordentlig. Det her var litt morsomt. Vi snakket jo om at jeg spiste beta i går, og var ikke så særlig fornøyd med det. Men det kan hende at for det er bare en beta-utgave. At fullversjonen kommer. Fullversjonen kommer snart. Så det er derfor at jeg bare sånn testgreier. Ja, okay. Det har det vært i mange år nå, synes jeg. Siden jeg gikk i ulvungene, så har denne suppen vært på beta-stadiet. Ja, de lytterne, de er altså så morsomme noen ganger, at jeg vet ikke helt om jeg skal gå og krype inn i hølet mitt og legge meg der og sove. I krokkehølet, eller? I krokkehølet mitt, ja. Det var Rune Pune Kalkun som hadde sendt inn. Jeg synes tusen hjertelig takk. Greven der. Ja. Kan man jo si om andre, jeg kommer ikke på beta. Flere beta-utgaver, kommer ikke på noe for det. Nei, NRK Beta, har du hørt om det? Jeg har hørt om det, er sånn dataavdeling eller noe? Ja, det er de som sier sånn, nå er det ny teknologi på gang. Ok, men de er toneangivende også, har jeg skjønt? Litt toneangivende, hvis det går an å si det. NRKbeta.no kan du gå inn og se der. Er det noe som blogger? Er du sikker på ikke NRK.no skal søke beta? Det vet jeg ikke, aldri vært der. Ikke vært der inne. Oransje side, tror jeg. Ja. Ja. Det kommer inn ganske mange fine fun facts til oss. Mye som jeg ikke visste, og det er jo kvalitetsstempel i seg selv. Ja. Og så er det noen som har skrevet inn tips og triks. Det er ikke i dag. Det er i morgen. Mm. Men så konsentrerer dere om fun facts i dag. Ja. 1987, kodoresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Dere skal bare være klar over at vi faktisk tar stikkprøver innimellom blant disse fun factene for å sjekke om de stemmer da. Ja, det som er bra med stikkprøver er at da er det mulig å lure inn en løgner innimellom, uten å bli tatt for det, og det kan jo være morsomt både for deg og for de andre lytterne. Det er ikke så, det er morsommere at en fun fact er faktisk fact, og ikke bare litt grann fun. Så du setter fact høyere enn fun? Jeg selv foretrekker fun helst delen. Jeg setter fun og fact sammen, og det er det ultimate. Fun for seg selv, det er en ting. Fact på en annen side, det er noe annet, men sett de sammen, og så har du dynamitt. Men hvis man hadde en ren fun-spalte, så hadde det blitt hysterisk. Folk kan bare sende inn bare fun. Sende inn fun, ja, det får bli... Ja, men det blir jo nesten en one-liner-spalt igjen. Ja, det kan du godt si. Ja, kanskje. Kanskje vi skal prøve det en annen gang. En annen gang, det får bli ikke nå, ikke i dag da. Nei, ikke i dag. Nei. Vi skal snart til et innslag som du har sittet og fiklet litt med i dag, Bjørte, som heter Bjørtes kjøkken. Ja, det er som en sånn kjøkkenprogram og kokerprogram rundt omkring på TV og sånn. Det er veldig originalt. Ja, det er det. Det er liksom ingen som har gjort det tidligere. Nei, men det er ikke så mange som har gjort det på radio, liksom. Er det bare koking, eller er det steking også? Det er faktisk mer steking i dag enn koking. Ok. Med publikum og sånn skikkelig stor
kokeprogram da. A la kokkekamp liksom. Ja, men jeg prøver liksom å dra inn det gode humøret og kanskje slenge inn en litt sånn morsom kommentar innimellom for å holde steamen oppe da, for å si det sånn. Jeg synes det er litt interessant det der med at man har et eget stekeprogram, altså at det er ikke et matprogram, det er, altså vi konsiderer det som steking, det er det vi driver med, steking, og så kan man ha et eget kokeprogram, og så kan man ha for eksempel råmatprogram. Mm. Jeg har ikke tenkt faktisk så langt at dette skulle bli et eget stekeprogram, det var bare det at den første episoden i dag, eller det som kanskje bare blir en pilot, tar for seg steking da. Ok. Hvorfor lager du så mange piloter til andre program? Trives du ikke her hvor du allerede jobber? Ja, men jeg bare kan teste ut om jeg kan få napp andre steder senere, kanskje. Deilig å kunne gjøre noe annet. Ja, ikke sant, innimellom. Men forløpig så har det bare blitt med en rekke pilotepisoder. Så lenge du kan lage de pilotene og sende de i vårt program, så er det jo på en måte greit. Ja, faktisk. Men jeg har litt lyst til å spørre deg, Tore. Hva setter du høyest, steking eller koking? Hva liker du best? Dette tror jeg vi har snakket om tidligere, og jeg var i mange år en stekemann, men da jeg kom opp i 20-årene, la oss si 26-27, så gikk jeg over til koking, og nå sitter jeg koking mye høyere enn steking. Jeg har blitt veldig sånn på dampingen nå. Det er faktisk skikkelig lurt. Men hvis du skulle velge bort steking, så betyr det at da vil du aldri få taco mer da? Jeg velger ikke bort steking, det tror jeg du skjønner. Men du går an å koke kjøtt deg også, så altså, hvis du legger god vilje til. Ja, Tore og jeg har jo vært i Praha, altså Tjekkia. Der spiste vi kokt lasagne med sånn sauekjøtt deg. Ja, det var ikke godt, vet jeg. Nei, det var ikke godt, men det går an. Etter den turen, så var jeg meget misfornøyd med det prahaske kjøkken. Ja, helt riktig det. Vi måtte gå på Thank God It's Friday, eller Fridays, som det heter, for å få noe skikkelig godt. Men Bjørtes kjøkken skal vi få høre etter Owl City og deres Fireflies. Dette er E3. Bjørtes kjøkken. Hei og velkommen til Bjørtes kjøkken. Ok, tusen takk. Ja, mega tusen takk altså. I dag så skal jeg lage stekt rev. Ja, jeg sa rev, ikke stekt rev. Ok. Ja, la oss komme i gang. Først så fjerner jeg beina fra kjøttet. Sånn. Ja, de sitter jo godt fast da. Ja, er det noen som lurer på hvorfor jeg først fjerner beina? Ja! Jo, det er fordi at jeg vil unngå at reven stikker av. Ok. Ja, nå tar jeg aller først ca. 200 gram med revekjøtt, og så skjærer jeg det opp i terninger. Rollespillterninger, altså. Ok. Ja, sånn her, det er sånn pass store biter. Skal jeg bare se hvor jeg la den steikepanna henne. Her, ja. Ok. Ja, jeg foretrekker jo gasskomfyr, jeg. Sånn at når jeg steker reven, så steker jeg den først på ganske sterk varme. Ja, jeg skal bare fyre opp ovnen først, jeg. Så vi ser. Ok. Nå er det i hvert fall varmt nok her. Ok. Ja, så mens kjøttet nå surer på panna, så hakker jeg opp litt løk, som jeg skal hive opp på panna etterpå. Fuck! Au! Ja, jeg bør kanskje slutte å fingre med løken. Ok. Ja, jeg tror vi blir nødt til å slutte for i dag, jeg. Hæ? Ja, jo, jeg beklager, men sånn er livet. På P2! Ok. Ha det på badet. Eller på kjøkkenet, da. Ok! Du hører på radioresepsjonen på P3. Det er fin, ass. Ja, det er emo-rock, altså opprinnelig emo-rock, da. Ikke sånn... Ikke emo-stil, men emo-følelsen. Ja, ikke emo, altså som i My Chemical Romance, men det er altså følelser. Jeg tror det Scorpion så mye tidligere var ute med sånn emo-rock. Ja, det var veldig... Jeg følte det i hvert fall veldig sånn. Ja, jeg følte det sånn. Alle som har rota og klina til Wind of Change, vet hva jeg snakker om. Ja, akkurat rota til det, det synes jeg blir veldig vulgært. Jeg liker ikke å høre på musikk klina, når jeg roter. Klina. Ja, det er bare kyssa. Ja. Kyssa bare på musikk. Kyssa. Bare kyssa. Kyssa til Wind of Change. Du plystrer litt annerledes enn vanlige folk. Ja, men jeg får...
Jeg er veldig god. Ja, du er kjempegod. Jeg er veldig god. Skal vi gå til fun facts-spalten da, eller? Absolutt. Ja! Det er flere bakterier i munnen enn i rumpa. Er det kødd? Lene Elise Bergumort, utbildsjåfør. Man plukker over 4 millioner ganger i året. Helt unødvendig å kunne. Yeah! Fun facts i radioresepsjonen. Det kommer fram så mye rart når dere sender inn. Det er veldig interessant, og også fun, selvfølgelig. Og kanskje gammelen skal få lov til å begynne? Ja, der. Kan godt begynne jeg. Denne har vi ikke testet eller har tatt noen stikkprøver akkurat denne her, men vi regner med denne sant. Den kommer fra Frank Strømfjord. Hei, Frank! Hei, Frank! Han sier at, eller påstår at Knut Borge, han som er programleder, vet du, i 20 spørsmål og driver med jazz og sånt på P2, Knut Borge, han har løpt med oks i Pamplona. Nei, altså i det årlige okseløpet der nede så har denne stuttsjukke fyren løpt for livet, altså sammen med veltrente spanjoler. Ja. Det er nesten så jeg velger å ikke tro på det. Men han har jo tydeligvis, hvis han har gjort det så har han jo kommet fra det med livet i behold da. Vi skal vite det at det er noen som har et kjøttfullt hode, men at kroppen ikke nødvendigvis er så kjøttfull. Så sier han er slank ned. Knut Borge er en av de. Men han har kjøttfull hake i hvert fall. Ja, ja da, kjøttfull, altså alt fra nakken opp er kjøttfull, og så vanlig kropp. Altså ikke tynn liksom, ikke en sulfide, nei, men en relativt slank fyr. Men yes, såpass spennstig at du tror at han fint kan ha løpt ifra oksen i Pamplona. Ja, det ser jeg ikke bort fra. Jeg synes ikke det er så utrolig. Det er mange som valfarter dit for å løpe med oksene. Ja, det er jo det. Jeg kunne ikke tenkt meg det selv, merker jeg, men... Det er rart at de løper med oksene, for de løper vel fra det, eller det er vel det som er... Ja, de prøver, men noen av dem blir tråkket ihjel, og da ler jeg. Ja. Da ler jeg, tenker jeg, din idiot, hva er det du driver med? Og så blir de tråkket, og flere blir skadet i Pamplona. Men jeg tror heller, jeg tror faktisk at jeg valgte å bli tråkket ihjel av de oksene, enn å bare fått en sånn et horn rett i skinka, eller et eller annet. Ja, for når du får horn i skinka, det synes jeg utrolig ubehagelig ut. Ja, det ser ubehagelig ut, ass. Kellner, jeg har fått horn i skinka, kan du... Nei, det går ikke an. Nei. Knas. Jeg skal ta en annen fun fact som har kommet inn fra en som heter Marius. Hei, Marius. Og han skriver 93% av all kriminalitet begått av kvinner finner sted de dagene de er premenstruelle. Ja, han har ikke noe som underbygger denne teorien, men hvorfor ikke? Men også synes jeg det er rart med de 7% som har valgt å være kriminelle, selv om de ikke er premenstruelle. Det kan de ruse opp andre ting. Ja, men jeg tipper at den kriminaliteten vi snakker om her, som, eller som pågår i premenstruell rus, det er snakk om vold og sånn. Jeg tror ikke kløktige kvinnelige bankranere eller som skal bryte seg inn og gjøre masse smarte, lure ting. Skjønner. De er ikke premenstruelle. Skapsprenger og så videre. Ikke sant? Nei, de... Men du sier at man på et eller annet tidspunkt i overgangsalderen til kvinner, så mister de jo menstruasjonen. Så du mener at, eller ifølge han innsenderen, hva heter han? Marius. Han mener at alle som er over liksom, ja, 50 år, 50-55 år, det er nesten ingen kriminelle blant dem. For alt jeg vet, så kan det jo være de som representerer de 7%. Det kan godt være. Og jeg kan ikke skjønne noe mer enn at kvinner over 50 år, det er ikke mer enn 7% av det som driver med kriminalitet. Så du mener at 100% av kvinnene som menstruerer gjør det altså like før mens? Altså det begår kriminalitet, ja. Ja. Ja, det tror jeg absolutt. Det tror jeg absolutt stemmer. Så 7%. Akkurat, ja, men det er interessant det der. Tusen takk. Jeg har lyst til å ta en e-post her fra Espen. Hei, Espen. Hei, Espen. Som har, dette her synes jeg var veldig interessant for de som har sett filmen Predator med Arnold Schwarzenegger i hovedrollen. Predator, ja. Ja, jeg snakker om den første filmen som faktisk er ganske bra. Mm. Og Espen skriver her, Jean-Claude Van Damme var den som opprinnelig spilte rollen som vesne Predator i filmen Predator, altså han som har sånn utrolig bra kamuflasje blant annet. Ja. Kjempebra kamuflasje. Men han fikk aldri vist fjeset sitt, men det står da videre. Han sluttet etter 2 dager grunnet at han var misfornøyd med hans begrensede rolle i filmen. Yes, men han hadde ikke fått forespeilet noe som helst av hvordan det kommer til å se ut. Du skal ha på deg, du skal være praktisk talt usynlig der du løper ut i jungelen, bortsett fra noen scener hvor du skal slåss med Arnold Schwarzenegger. Du skal ha tentakler, og der satt han i foten. Ja, jeg skjønner jo det, men så lenge man får betalt, og så lenge man synes det er moro, synes jeg man skal fortsette. Tenkte jeg å ha det på CV. Han har jo det på CV. Han har jo spilt jo Predator et par dager. I 2 dager, ja, riktig. Ja, det hadde han også skrevet. Anbefaler filmen, ja. Men så dritt du tar med kjæresten sin på premieren og sånn greier og skal se på, så viser du ikke noen gang. Jeg tror hvis kjæresten ikke er filmvant, så tror jeg
hun synes det er imponerende likevel. Ja. Ok, ja, kanskje. Eller å ha en skaffe seg en kjæreste som ikke jobber i bransjen. Dessuten så står det jo. For da blir imponert til all det meste. Det vil også stå på rulleteksten Predator, så står det Jean-Claude Van Damme, så hun... Første to dagene. Første to dagene, så kjæresten vil jo bli imponert helt klart. Ja. Ja, dette var interessant. Skal vi ta en til? Ja, ja, helt klart. Jeg har en som kommer her ifra Øyvind. Hei, Øyvind. Hei, Øyvind. Glad gutt som gråt da han ble født. Yes. Det er litt for mye informasjon, kanskje. Men det kommer her en fun fact. Det er like stor sjanse å vinne i lotto som å bli angrepet av en isbjørn og en brunbjørn på samme dag. Ja vel, ja. Det han regnet ut. Ja, det gjelder jo vel stort sett for oss da, som ikke bor for eksempel, eller som har, som pendler mellom Arktis og Nord-Kanada. Ja. Fordi der er jo sannsynligheten litt annerledes. Ja, ikke sant? Men det er kanskje de som blir angrepet, og det er også noen som vinner i lotto. Ja, det er jo det. Så de som bor på Nordpolen, men jobber i Nord-Kanada, ja. De er de som vinner i lotto, rett og slett. Ja. Det kan virke sånn. Vi kan godt få noen fun facts fra dere jenter også, for jeg vet at dere sitter på min informasjon. Erfaringsmessig så sender dere bare inn sånne her bursdagshilsener og sånn tull og sånn, men send oss noe vi kan bruke i programmet da, jenter. Det er mye gutter da. Ja, og shemales også oppfordres, og muslimer oppfordres også til å sende inn. Alle svake grupper. Eller, nei, det er minoriteter. Samme å ta i. Minoriteter burde sende inn. Ja, absolutt. 1987 koderesepsjon eller rrkrøllalfa.nrk.no. Nå, hører du på P3. Det er flere bakterier i munnen enn i rumpa. Er det kødd? Lene Elise Bergum vårt utbildsjåfør. Man blunker over 4 millioner ganger i året. Helt unødvendig å kunne. Yeah! Fun facts i radioresepsjon. Ja, det ser at jentene og kvinnene bidrar her. Det synes jeg er veldig rørende å se. Ja, det er det. Blant annet Julia som har sendt inn denne. I verdensrommet kan ingen lukte deg fise. Ok, nei. Jeg kan ikke det, virkelig. Fordi det vakuum, eller er det vakuum, eller hva er det egentlig ute i verdensrommet? Ikke bi deg ut på noe du ikke klarer å fullføre her nå, Tore. Jeg har alltid lurt på dette med at når man for eksempel er stroppet fast i moderskipet, og er ute for å gjøre reparasjoner, fordi man har kjørt bort i en asteroid eller lignende. Stemmer. Så er det alltid sånn at når stroppen ryker, så svever du og går et eller annet sted, men i hvert fall vekk fra moderskipet og vekk fra jorden. Og hvorfor det er akkurat sånn, ja, det skal jeg gjerne tenke meg å ha svar på. Det er veldig uheldig at det alltid skjer, fordi det er ikke noen grunn til det. Jeg synes ikke det er noen grunn til det. Er det en frisk bris som blåser der ute i verdensrommet akkurat når du skal reparere motorskipet? Det er neppe. Nettopp det ikke er. Det er ikke noen frisk bris i verdensrommet. Men du tenker bare at stroppen skulle ha kuttet, og så hang du der likevel, da? Jeg synes du skal henge på stedet hvil. Da hadde vi vel funnet ut av det, og da er en eller annen kraft der, eller en eller annen vind der, som gjør at du fyker går, for ellers det var ikke nødvendig. De har jo vært oppe så mange ganger at det ikke er nødvendig å ha stropper, da, tenker jeg. Min mistanke er jo at dette er noe Hollywood har funnet på, at ikke de har stropper når de er ute og reparerer motorskipet. Ja, men du har sett det når de reiser opp med de der romferiene og skal reparere de der tallerkenene eller skjolden eller hva det er for noe sånn varmeskjoldene, ja, ja. Så har de jo stropper i seg da. Hva pokker har de stropper? Ja. Jeg skjønner. Poenget er at hvis du dunker bort, hvis du snur deg fort for eksempel, og så bare dunker du bort i siden på skipet, så vil det jo gå andre veien. Ja, og så kanskje du aldri stopper, ikke sant? Så det kan godt være noe i det, altså. Ja, alt har jo en tiltrekningskraft. Alt, i hvert fall her på jorda, så alt, gravitasjon finnes i oss alle. Alt tiltrekkes av hverandre. Så hvis jeg kaster en klinkekule bortover, så vil den suge seg fast i panna mi. Nei, men det vil være en kraft der. Yes! Det er helt riktig det. Jeg skal ta med en fra Boss & Buddy. Hei, Boss. Som sier at 80% av alle millionærer kjører brukt bil. Yes, hvor er de tallene, når er det man gjør det undersøkelsen, synes det å være til stede de gangene det gjøres, ja. Og hvorfor kjører det brukt bil, det kan jeg heller ikke forstå. Det er fordi det er liksom stiligere, sånn gammel Porsche, vet du, sånn nyoppusset gammel Porsche. Sånn, ja, at de er nostalgikere selvfølgelig. Ellers er det at de rett og slett gniner, at de gjerrige. Akkurat som onkel Skrue, ja. Det er derfor det har blitt riket, tatt vare på å være spart og spinket. Så er det noen dumme millionærer da, 20% dumme millionærer som kjører helt ny bil? Du synes det. Ja, det er åpenbart, så synes du det. Jeg har lyst til å ta en, det er i hvert fall litt grann fun, og kilden til denne fun-effekten er fetteren til en venn av innsenderen. Så vi kan, altså, om vi kan ta det for god fisk, det vet jeg ikke, men det er i hvert fall et rykte, det husker jeg også, på de første Nokia-mobilene som hadde mobiltelefonspillet Snake, eller Orm på norsk, hadde en hemmelig regel som sa at hvis man klarer å fylle hele skjermen med slangen, for den ble jo lengre og lengre, ikke sant? Ja, ja, riktig. Så fikk man en ny mobiltelefon. Yes. Men her, hvem er det du skal si fra til? Er det... Det vet ikke jeg, men sannsynligvis Nokia-konsernet. Yes. Ja, men jeg synes det kan jo like godt være sant.
Ja, men det er akkurat som det der, den der med tobakk, med, hvis du ikke blir badlet med rulletobakk eller en pakke ikke, med rullet. Ikke bruk lokale orduttrykk i et altså nasjonalt radioprogram. Unnskyld. Hva er det du mener, rulletobakk? Er det ja, at hvis man da oppi den pakken der fant en tobakkstrimmel som var like lang som, eller en kvist, eller var det tobakkskvist, eller noe sånt, som var like lang som, ja, riktig, som, ja, som det. Sigarettpapiret, så kunne du levere den inn til Tidemanns og Gude og få en ny pakke igjen. Tidemanns tobakksfabrikker. Ikke Kristian Krog, han kunne levere til det. Eller hva med Munch, kan du levere til han og få en ny tobakspakke? Ja. Har du en liggende her for deg? Hjertet har en liggende her. Ja vel. Og den kommer fra Trond, som snart er 40 år. Trond? Han som lever inne i datamaskinen? Eller er referansen for smal? Jeg ser det himmel med øynene hver gang jeg snakker om Trond. Han blir jo låst inne i datamaskinen, hvor han må kjøre motorsykkel mot onde krefter inne i CPU-en der. Og det er en forferdelig historie. Hva er dette for noe? Filmen Trond. Så jeg hadde den som les, se og lytt bok også, i tillegg til at den kom ut som spillefilm, og handlet om altså en som ble delt opp alle partiklemolekylene hans, ble det kuttet opp og puttet inn i datamaskinen. Skulle han slåss der inne? Jeg vil anbefale å laste ned den illegalt, for det selskapet trenger ikke mer penger for Trond. Sjekk også traileren på YouTube før du gidder å skaffe deg denne filmen. Men det er akkurat som han skurken i Blindpassasjer også, han er også en molekyl. Så langt unna da. Badla og blindpassasjer. Nå snakker vi til 60-åringene. Trond sier i hvert fall uansett på Levanger kirkegård finnes det en gravstøtte med inskripsjon. Her var det jammen mørkt. Galgenhumor, såkalt sort humor. Såkalt sort. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen. Og Manges favorittband dette, Muse og Undisclosed Desires i radioresepsjonen på NRK P3, som er ditt favoritt formiddagsprogram. Ja, for før så husker jeg at de gangene jeg har sett Muse i levende livet, altså ikke det var på TV eller på en scene. Levende nok det? Det er levende nok for meg, så går de ofte med en fotsi skinnfrakk. Jeg lurer på om de fortsatt opprettholder den stilen, og så har de også masse gelé i piggesveisen. Ja, jeg tror, hvorfor skal man liksom gå bort fra, altså det er det som er vinneroppskriften. Ja, men andre kunne tenke seg å gå med en svar. Har piggsveis og fotsi skinnfrakk. Sånn gestapo-jakke, rett og slett. Ja, enda fotsire. Altså, det er nesten sånn subber i grusen. Er det ikke det som er fotsi da, når den subber i grusen? Ja, når den er skikkelig fotsi, så skal den subber i grusen. Mm. Vi snakket jo om denne filmen Tron fra 1982, som jeg sa, dette er en litt gammel referanse, for eksempel for de som er født i 1988 og som ikke er så interessert i sci-fi fra tidlig 80-tall. Ja, hver gang, det har skjedd flere ganger her i radioresepsjonen at jeg har nevnt filmen Tron, eller fenomenet Tron, og da himler du alltid med øynene. Jeg himler, altså øynene, altså pupillene bare forsvinner bak i hjernen min, for jeg synes at vi som ungdomskanal skal prøve liksom, å opprette og litt yngre referanser. Men! Så nå er det jagget sånn at de lager en remake, eller i hvert fall en slags oppfølger av Trond-filmen, og den kommer ut i desember 2010. Så det ble mer aktuelt enn det du hadde regnet med, Tore. Ja, det var det. Og jeg kunne sett, jeg er jo trendforsker. Det er jeg. Eller, ja, men det er vi alle. Ja, alle er vi trendforskere, og jeg kunne sagt at det var lurt å satse på Trond, for det hadde en kul estetikk. Det var sånn den gammeldagse datamaskinen. Så jeg gleder meg til å se den filmen i desember. Tenk sånn, så kul den filmen kommer til å være nå med all den nye teknologien og så vanlig. Man kan kjøre rundt i internett og så videre. Ikke sant? Og det vil se helt ekte ut. Så plutselig hvis du i løpet av kanskje da, i løpet av året ser små motorsykler som går over skjermen din, for eksempel når du er på YouTube og ser på en morsom film, så er det bare Trond som driver å lage film. Kjør forbi. Og det som er det fantastiske er at før da Trond i 1982, da kunne han bare kjøre inn i den ene maskinen. Ja. Nå kan han kjøre til Paraguay hvis han ønsker det på 0,5. Jeg kan kjøre til Facebook, han. Ja, han kan kjøre til Facebook, han, rundt omkring på Facebook-kontor i hele verden. Jeg ser at blant annet en av mine favorittskuespillere, og deres også, vet jeg, Jeff Bridges skal være med i denne floppen som kommer til å komme. Yes. Kommer til å bli en flopp, for jeg har sett traileren på nettet nå. Det ser altså ikke noe særlig imponerende. Det er floppart. Det er absolutt floppart. Yes. Ja. Vi har jo en time igjen av vår sending, og Bjarte, du har skrevet dikt i dag også, du? Ja, det har jeg gjort. Det har vært en travel dag, så ja, det har jeg. Ja. Spørsmål? Ja, er det på rim? Ja. Hva heter det? Fyllik. Og handler om deg selv? Nei,
Ikke nødvendigvis. Litt. Er det mye av deg selv i det? Kjenner du deg selv igjen i fyllik? Noe kan jeg kjenne meg litt igjen i det. Ok, men ikke alt? Nei. Ok, ja, men det blir spennende. Fyllik, hvor mange vers er det? Fire. Var det på rim? Ja. Fire vers er på rim, heter fyllik, handler litt om deg selv. Ja, nei, det er det. Det tror mange kan kjenne seg igjen i det da. Mange fylliker, eller vanlige folk også? Vanlige folk som er fyllik av og til. Du har jo altså, fyllik-image i denne redaksjonen. Det er okay. Du som fikk den, dessverre. Du har okay. Gitt det selv, så det er ikke noe det... å vinne på nesa over, hvis det er det man bruker begrepet. Men det er fylliker litt, det er fylliker av og til det også. Jo da, det er det. Vi er alle fylliker, ja. Litt grann innimellom. Vi skal også til Kjønsnes Mølle og Konferansehotell, der Hågen Kjøns styrer med hard hånd. De har fått nytt rom der nå, nytt konferanserom. Ja, de bruker overskuddet fra 2009 til å utvide hotellet, for det går så knakende bra med de, og nå har de laget et nytt konferanserom da, som, og det er jo mange fra der fra før, men nå har det kommet et nytt. Er det påbygg, altså bare det ene konferanserommet? Ja, det er, la oss si det sånn, det er en gammel erverdig bygning som står der, og så har de bygd på et postmoderne glass- og betongbygg som stikker ut fra det igjen. Nettopp som arkitektene over hele landet, de hyller det. Det skulle jeg tro, for det er det de vanligvis driver med. Mm-hmm. Ok, så det blir det, og så blir det blir også en runde til med fun facts, for det har kommet inn noen veldig bra her nå. Og masse god musikk. Og masse god musikk. Ja, vi skal blant annet høre Proviant Audio, som er urørt finalist. Vi har litt fokus på det i P3 denne uken, for det er finale på fredag. Det er viktig å fokus på det. Det er veldig viktig å fokus. Proviant Audio, men det blir litt senere. Før det, før alt dette, Jay-Z, Alicia Keys og Empire State of Det er flere bakterier i munnen enn i rumpa. Er det kødd? Lene Elise Berge Bård, budbilsjåfør. Man plukker over 4 millioner ganger i året. Helt unødvendig å kunne. Yeah! Fun facts i radioresepsjonen. Og det er supertirsdag! Supertirsdag. Jeg vil gjerne begynne med en fun fact som har kommet inn fra Carlos Emilios. Hei, hallo, Carlos! Og Carlos skriver, den forhenværende danske statsminister Anders Fogh Rasmussen er selvutnevnt avholdsmann og ikke røyker, men ble nylig observert bannende på en vinhandel i Genève på leting etter sigarpakken sin. Ikke ulikt den historien med faen, jeg glemte røykepakken min på vinmonopolet. Ja, faen, den. Som ikke drikker, ikke røyker, røyker banner. Riktig, men banner har han aldri sagt at han ikke gjør. Nei, ikke sant. Han sa det, fan, jeg glemte sigarpakken min på vinutsalget på Genève. Ja, for der er det vinutsalg, det er det som er så deilig. Du slipper hele den polerunden, ikke sant? Jeg hater sikkert pole, jeg elsker å hate pole. Ja, det er vanskelig, for de er jo dyktige og kompetente når det kommer til gode alkoholprodukter. Samtidig er det irriterende at det har så dårlig åpningstid. Ja, så er det få steder også. Det er få steder, alt for få steder. Nå må myndighetene gjøre noe. Men så, i utgangspunktet, så er det vel bare bevis her for at han tar seg en sig da. At han, for det vil si rettpakken, han har ikke, vi vet jo ikke noe. Sigarpakken var det? Så da røyker han da, at han har, da står ikke noe her om at han har kjøpt vin, eller... Nei, men du, hva faen skal du... Unnskyld, han har kjøpt en gave, da. Ja, det kan være. Ja. Det kan faktisk til andre NATO-medlemmer. Ja. Ja, det kan være at den sigarpakken også var en gave. Altså, la oss si det er nestsjefen i NATO har fyller 50 år, da. Da kjøper du noe ekstra fint, ikke? Jeg tror det er det heter nestsjefen i NATO. Det har kommet inn mange meldinger... Sjefen i NATO, da. Så lenge vi har holdt på med fun facts-spalten. Denne meldingen her, en sau vil drukne om den svømmer en lengre distanse. Den har ingen lukkemuskel bak, og vil dermed ta inn vann og sakte men sikkert synke. Altså, ja, det ikke har noen lukkemuskel i ratata, da. Ja. Dette måtte jeg søke opp, for jeg tenkte vi har fått inn så mange ganger nå, så jeg lurer på om det er noe sannhet i det. Og det er utallige debattforum på internett som tar for seg dette. Selvfølgelig, det er det internett er der for, å diskutere om sauen har lukkemuskel i anus. Men det er også noen som har lavet en link og der er, til YouTube, og der kan man faktisk se en sau svømme over en lengre distanse, og den synker riktig bånd. Ja, men du ser at den ikke har en propp eller en plugg i ratata? Ja, det er litt dårlige bilder her, selvfølgelig, som YouTube og... Ja, men jeg tenker at hvis... Det er ikke noe propp i ræva, den sauen her, da. Men bare, tenker jeg, hvis det, når en mann eller en kvinne eller et menneske da, svømmer lenge nok, så vil man til slutt bli så sliten at man, jeg tenker, da vil sikkert man blir litt slapp der bak, og så vil det i hvert fall sive inn noe vann, tror du ikke det? Jo, men jeg tror ikke det drukner av vann i rumpa, for jeg tror det siver inn vann både 1 og 2 og 3 desiliter mens jeg bader, men jeg tror ikke det, jeg synker ikke til bunns av den grunnen. Nei, for det er det du gjør, du drukner ikke av det vannet du har inne som har kommet inn i rettet. Det er jo det at du blir så tung at du synker til bunns, da tror jeg det man tenker på her. Nei, jeg tror ikke
ikke det, altså, jeg ser ikke helt den, jeg ser ikke den helt. Det er jo sånn med lukkemuskelen i stjerten, at den er, det er en konstant muskel som alltid er stram. Den er alltid stram, det er derfor det er så interessant når man for eksempel skal sjekke om man har noe gærent med prostatan, for eksempel, så kjenner man at ja, den kan også åpnes på en eller annen måte. Man kan slappe av, for jeg har jo gjort det. Det knipser du for, Tore. Ja, det knipser jeg for. Ja. Men det kan åpnes ganske greit. Det vet jo folk som driver med nummer to ting og sånn. Nummer to arbeidere. Jeg vil bare si, altså, det som også er viktig her til alle debattanter på nettforum og sånn, er jo at den sauen skal ta inn ganske mye vann før den, hvis den da i utgangspunktet kan svømme. La ta for eksempel en pram. Den kan ta inn flerfoldig litt med vann. Den kan nesten være full av vann, og likevel synker den ikke. Så det skal være ganske mye ledig plass til vann innen den sauen. Ja, nei, den henger jeg meg på. Sånn at rattatamuskelen, den er på en måte en slags sånn, en bauport på en ferie, at den kan åpnes, men når du legger ut fra havnen, så lukker muskelen seg på et vis da, sånn at da kan det ikke trenge vann. Litt sånn som i serien Blindpassasjer, Bjørte, når dørene åpnes der, så lukkes og åpnes muskelen. Sånn som søppelkvern lukkes og åpnes der. Så det lukkes vel og stenges vel når noe skal ut eller noe skal inn. Ja, så det er rett og slett som det er akkurat på skip, så er det skipperen som bestemmer om rattata skal være åpnet igjen. Ja. Det er helt riktig. Jeg, Bjørte, jeg ser det lure smilet ditt når du snakker om rumper og anusåpning og sånn. Det ser jeg at du setter pris på. 42? 42 år? Tommer. Nei, nå tenker jeg på året. Ok. Vi synes det er gøy. Ja, det er klart. Vær så god. Jeg har en her, altså, fra en kvinne som hevder at hun er premenstruell, men også over 50 år. Yes. Så gratulerer med det. Du kommer nok til å miste mensen snart. Jeg gleder deg til det. Det er ikke å slippe, ass. Ja, det må jo være. Da kan du bruke alle de skapene under vasken til noe annet. For det er der de står. Hva da? Herregud, min venn, hva er det tror du hun har hatt under vasken nå i 40 år, som nå kan da bruke for eksempel... Nei, nå tenker jeg på badet. På badet, ja. Åja, jeg tenkte kjøkkenet med en gang. Nå kan du ha salmiak og alle de andre tingene dine. Nei, altså du tenker på ob og... Jeg tenker på det on the bin, som det betyr. Ja. Fun fact i seg selv. Ja. Nå kommer den her fra premenstruell kvinne på over 50 år. Hei, sant? Jeg har allerede sagt kanskje. Ja, vi har sagt det. Visste du, eller dere da, at verdens største farm, altså gård, ligger i Australia og er like stor som Belgia? Ja, i pokker skinner på veiens navn. Er det er ganske interessant. Men da skulle du stå opp ganske tidlig om morgenen for å få pløyd ferdig til middag, for å si det på den måten. Tusen takk for det. Jeg tipper de har ikke poteter eller noe sånt. Det er sikkert korn eller noe sånt. Sikkert korn. Ja. Aks. Ja. Eller mais, kanskje. Ja, det kan være, ja. Hvis jeg skulle tippe, så hadde jeg trodd at den største gården lå i verden lå i Amerika. Jeg, hvis jeg skulle tippe hvor verdens største gård lå, så hadde jeg tippet Amerika. Hva hadde du tippet? Hvis du måtte tippe. Australia hadde tippet. Nei, nå skaper du det. Nei, jeg gjør ikke det faktisk. Kan jeg ta en annen fun fact? Ja, klart det. Vegard D. sier at forskere har funnet ut at det er faktisk renere å spise lunsjen sin på dolokket enn på kontorpulten. Ja, det er et godt poeng. Hvorfor skulle det være så mye skitt på dolokket? Det er ingen som bruker det til noe som helst, så hvorfor ikke? Nei, men hvis du har kontor selv, så tenker jeg at, og du ikke låner at det er sånn kontorfellesskap da, så er det jo bare din dritt som ligger der da, og så tenker jeg at det kan men, være så mye. Men synes du din dritt er en eller annen dritt? Dritt på dosettet hjemme hos deg, Bjørte? Hva sa du? Ligger det mye dritt på dosettet hjemme hos deg, spør jeg? Nei, det gjør ikke det, men det ligger ikke så mye dritt på kontorpulten min heller. Det ligger jo det dritt her, faktisk. Ja, faktisk, så ligger det litt dritt. Tyggispapir og litt sånn. Æsj. Å ja, ok, vi er der, ja. Kunne vi ha, absolutt. Vi sier hjertelig tusen takk til alle som har bidratt med SMS og e-post i dag i dagens Fun Facts-spalte. Og alt en gang, beklager til dere som ikke fikk deres på lufta. Jeg vet dere søker det og ønsker det, men sånn er nå en gang landsdekkende radio, dessverre. Radioresepsjonen. Fra Tønsberg. Proviant Audio. Mathias Stubø heter mann bak. Ja, han er bare... Mann bak! Det er mann bak, Mathias Stubø. 17 år fra Tønsberg. Det er ikke gammelt. Audio. Det er ikke gammelt. Jeg husker jo, jeg hører sånn data jazz som dette her, så tenker jeg tilbake på da jeg satt foran Amigaen og komponerte sent på 80-tall og tidlig 90-tall. Du lagde jo fantastisk mange slagere som jeg var i hvert fall, jeg var jo ung da, og jeg var jo ikke musikkprodusent. Nei, det var ikke. Men jeg så potensialet. Jeg mente at det kunne bli verdens hit. Jeg hadde jo flere hits, blant annet...
Husker du hva de heter? Ja, den ene heter Ramal Dup. Mm. Hva betyr det? Hvordan fant du på noe sånt? Det er helt absurd. Liksom. Ikke sant? Det er absurd shit. Det er bare et navn, Ramal Dup. Ramal, det kunne vært et navn. Ja, Dup er etter hans da. Ja, ok. Så Dup Ramal. Ramal Dup. Ja, kult. Og så hadde jeg en som het Braindead. Mm. Det var bare humoristisk. Hvordan var den, husker du den? Der var jeg litt usikker. Men den var veldig enkel og grei, morsom melodi. Ja. Aldri noe stor hit, men det er morsomt kult å ha på EP-en. Sånn var det. Det var ikke så bra. Dette hørtes bra ut. Jeg synes Mathias Stubø gjør det mye bedre enn det jeg gjorde da jeg var 17. Altså. Men hadde jeg hadde det urort eksistert da jeg var ung, fy faen, kanskje jeg hadde hatt store DJ-events på klubber i Tyskland og Belgia og Nederland. Du hadde spilt på Madison Square Garden med Ramal Dup og fullt orkester, det er helt overbevist om. Det er drømmen. Det er men var det sånn ferdige lyder liksom i den der, hva du kalte den? Du kunne jo sample lyder, ikke sant? Ja, ok, ja. Det var en kul lyd, den sampler jeg, og så lager jeg den. For eksempel, så kan du bare sample den. Skarptrommet, for eksempel. Fy søren. Noise Tracker heter det, tror jeg det programmet jeg brukte. Amiga 500. Men så gikk du fra den datamusikken over til revymusikk, da, senere, som vi har snakket om tidligere. Syng fantasi. At du lagde revyviser og sånne ting. Ja, jeg har lagd noen revyviser, da. Jeg heter ikke det. Hva heter det da? Sangelåter, heter det. Brukte revy. Brukte revy, ja. Låter til revy. Det er en... Vi skal altså, høre noe av det fremover. La oss si det sånn, da. Ja. Du har også en fortid, Bjørte, som du ikke liker at vi kanskje graver i og eksponerer. Ja. Vil du synge en Candles-låt? Nei, men jeg husker ikke. Jeg skulle gjort det hvis tenker jeg hadde husket. Tenker du også husker. At hvis urort hadde eksistert da dere holdt på med Candles og Mac and the Boys, at dere kanskje hadde kommet litt lenger da? Ja, det ser jeg ikke bort fra. Jeg hadde vært et helt annet sted i dag hvis urort hadde... Tenk hvis det hadde vært sånn at du hadde urort hadde eksistert da, så hadde det vært på fredag, så hadde Steinar og jeg kanskje gitt deg prisen for beste urort-lott. Ja, men så var jeg blitt 42, liksom. Ja, men det er lov. Det er altså finale, urørt finale på fredag, og de 10 finalistene, et vitt spekter av forskjellige musikksjangre. Veldig, veldig mye kult. Gå inn på nrk.no/urørt, og stem du også på din favorittlåt. Vi skal snart til Kjønsnes Mølle og Konferansehotell, Tore, og kort om hva som skjer der om dagen. Ja, de bygger ut, de utvider stadig, og tilbudet blir bedre for publikum på grunn av at det gikk så bra i 2009. Ja, hva heter det nye konferanserommet de har bygget der? Det vil jeg ikke si, det skal du få høre i reportasjen som kommer om, 2 minutter og 58 sekunder. Kult. Dette er P3. Velkommen til Kjønsnes Mølle og Konferansehotell. Jeg heter for Hågen Kjønsnes og driver stedet sammen med kona mi, Eselfjes Tengeling Kjønsnes Bære. 2009 er nå 40, men etterlot seg et overskudd uten sidestykke i Kjønsnes historia. Og i den forbindelse utvider vi Kjønsnes Mølle og Konferansehotell med ytterligere ett seminarium. Alle våre seminarium er oppkalt etter store norske og internasjonale skuespillere, og er det noen her som tør gjette hva det nye seminarrommet skal hete? Kjersti Holmen-rommet? Nei. Sverre Anker Austdal-rommet? Nei. Lorenzo Lavas-rommet? Himmelblå Røy-rommet? Nei. Al Pacino-rommet? Nicolas Klevebrok-rommet? Nei. Det nye seminariumet på Kjønsnes Mølle og Konferansehotell skal hete Michael Keaton-rommet. Yes. Hvorfor skal det hete det? Fordi Michael Keaton er verdens beste skuespiller. Hvem er det som sier at Michael Keaton er verdens beste skuespiller? Det norske folk i en undersøkelse utført av Norstat for Kjønsnes Mølle og Konferansehotell og VG. Hågen Kjønsnes kommer fra Kjønsnes kommune i Hedmark. Hågen Kjønsnes var en svært suksessfull og godt betalt næringslivsleder, og valgte etter mange år som sjefredaktør for Donald Pocket å trekke seg tilbake til Kjønsnes. Her kjøpte han gamle Kjønsnes Mølle, som han pusset opp, og som i dag er en fullt fungerende mølle og et konferansehotell. Kjønsnes Mølle og Konferansehotell er så mye mer enn bare et seminar og kurssted.
Her kan du også sommerstid spille minigolf, badminton eller svømme i vårt innendørs badebasseng. Vinterstid kan du i tillegg ta deg en tur i våre skiløyper. Og er det noen her som tør gjette hvor mange kilometer oppkjørte skiløyper som tilgjengelige for våre gjester? Ja, 10 kilometer. Nei. Det var 30 kilometer. Nei. Ja, 50 kilometer. 100 kilometer. Nei, 150 kilometer. Nei. I området rundt Kjønsnes Mølle og Konferansehotell er det så mye som 350.000 kilometer med preparerte skiløyper. Jeg er sikker på at det kan være mulig. Alle kan ikke forstå alt. I og med at 2009 gikk økonomisk godt, har Haagen Kjønsnes bestemt at det skal komme kundene til gode, og innfører derfor en ny ordning i frokostsalen. Her i frokostsalen på Kjønsnes Mølle og Konferansehotell hadde vi før en begrensning på hvor mye eggerøre man kunne ta til en person. Da var det maks en halv kilo. Men er det noen her som tør gjette hvor mye eggerøre du kan forsyne deg med nå, før du får tilsnakket noen av våre koldtbordvakter? Kilo eggerøre? Nei. 5 kilo eggerøre? Nei. 50 kilo eggerøre? Nei. 100 kilo eggerøre. 500 kilo eggerøre. På Kjønsnes Mølle og Konferansehotell kan du fra 1.1.2010 ta 500 000 kilo eggerøre før du får tilsnakket en av våre koldtbordvakter. Ja, så ok, så praktisk talt uendelig med eggerøre da. Noen velger å se det på den måten, ja. Du hører på radioresepsjonen på P3. Snart dikt, Kjøstheim. Ja, Fyllik heter det. Ja, det stemmer det. Jeg har valgt å si at det handler om han, eller en, hvem som helst. Mm. En kjenner, liksom. Ja, en du kjenner, eller du som hører på, eller den som leser det kjenner, og ja. Sånt. Også... Det er litt sånn som man ringer til legen og sier en venn av meg har prikker rundt penishodet. Yes, ja, ja, rett og slett. Hva i helvete gjør min kompis? Ja, ikke sant? Ja. Hva faen skal min kompis gjøre med det? Ja. Ja. Litt sånn er det. 4 vers på rim, Fyllik, av og med Bjørte Kjøstheim. Yes. Skrevet for hånd? Ja, det er ikke kommet i bokproduksjonen enda. Nei, men det kommer. Ja. Jeg håper vi har gitt en diktsamling. Det bør vi gjøre. Ja, det. Det bør vi gjøre det. Jeg skal kopiere opp og sende ut til dere lyttere hvis for de av dere som vi har det. Før det, Turbo Neger med The Age of Pamparus. Nå får vi med oss hele begynnelsen her også. Du hører på P3. Dikt. Poesi. Jon Egon. Lyrik. Dikt! Hey! Ja. Jeg tror vi bare skal sette over direkte til deg, Bjørte. Og nå ta en intro, sånn at alle innstiller seg på hva som skal skje. Ja, men skal du ta introen? Ja. Ja, ja. Ok. Hei. Bjørte Paul Kjøstheim leser sitt eget dikt, Fyllik. Han satte sin ære i aldri mer å bli pære. Nei, jeg leste feil nå. Han satte sin ære i aldri å bli mer pære enn det hans kropp og sjel kunne bære. Men så var det en kveld, ja, jeg tror det var forrige helg, han sprakk, og igjen rant spriten ned hans svelg. Rundt omkring i byen han ravet, med dørvakter og politi han slåss og kavet. Nå ligger han bare hjemme og venter på kravet. Ja, her ligger han med kroppen i spenn, mens hans sjel og hode er hjemsøkt av tømmermenn. Planen er å legge seg inn på antispritklinikken før han neste gang stikker innom spritbutikken. Tusen takk. Ja, så fikk jeg en sånn ganske ironisk tone mot slutten av diktet. Veldig ironisk tone mot slutten der, og vi har jo dette her... Det er fordi det er så personlig at... Første inntrykket mitt, dette her er ikke dikt, men noe på rim. Ja. Oh, ja. Dette her handler om en fyllik, noe på rim. Det kunne stått i herremagasinet Vi Menn, dette her, som gjøn på, kanskje ikke på vittesidene, men bak vittesidene. For det er nok mer forbrukspoesi enn det er kunstpoesi, for å si det på denne måten. Ja. Det er mer noe du tar helt på slutten, altså på narspill i et bryllup eller noe sånt. Men du tror ikke det passer perfekt. Ja, men du tror ikke det kunne passe perfekt i sånn limrik i sånn at Jon Harvey Carlsen kunne legge... Ja, men det er ikke noe limrik i poesi.
Det skal være ektefølt, okay. Akkurat som den gangen du hadde om den biomaten, vet du, husker du? Da var du så dypt inni deg selv og hentet ting fra hjertet ditt. Mens nå har du liksom bare fjollet vekk, men fyller ikke diktig greier. Jeg tror dette ble litt for enkelt. Altså, dette her var ingen følelse. Jeg fikk ikke noen bilder som dukket opp, bortsett fra en full fyr som skulle handle sprit og havna ut på kjøret, liksom. Men kanskje det ble lest rett og slett for litt galt, da? Nei. Det ble ikke, jo, det ble skrevet galt. Skrevet og lest galt, tror jeg, det som var problemet her. Som vi menn rim, så synes jeg det var en ternekast 6, men som poesi en svak, svak tor. Ja, jeg gir det samme, ternekast 6 på vi menn rim, også en svak, svak tor, og så kårer jeg det til ukens flørt, rett og slett på grunn av det diktet. Vet du hva? Hvis det kunne være ukens flørt og få det til diktet på trykk til vi menn, da er jeg ganske fornøyd. Vi kårer deg til ukens flørt. Husk å ta deg sokken i hvert fall 2 timer før du skal på fotoshoot, okay. Før så får du sokkenmerker. Yes. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Alicia Keys, try sleeping with a broken heart. Det kan vi le av nå, men hvis vi hadde hatt A Broken Heart, så hadde vi syntes denne sangen var den mest fantastiske sangen og mest altså, koselig å høre. Bare, herregud, det er så digg at hun liksom, kan identifisere seg med mine problemer. Ja, det er ikke mange år siden jeg lava med A Broken Heart, faktisk, og det er ubehagelig, men du sovner til slutt. Ja, før eller siden, men ikke første natten. Jo. Par-tre timer, så sovner du når du blir trøtt nok. Ja, det ordner seg. Var det skikkelig det. Broken da? Ja, det var skikkelig broken. Og til alle som har A Broken Heart, så vil det dette her høres sikkert meningsløst ut nå, men tiden leger alle sår. Ja, til og med hjernesår, som dette er et hjernesår. Skikkelig, er det lov å si hjernesår? Ja, det må nesten være lov å si det. Vi skal stikke fingrene våre inn i sjokkmaskinen vår. Dette er en årlang tradisjon som vi begynte med i 2006. Den som får sjokk blir skutt med en softgun AK-47. Nei, ja! Fy, Nå er det altså så mye moro her i dette studio. Ja, når vi først er i gang, Steiner, kan du ikke bare fleske til med en sluttpunch da? Klart jeg kan. Vi sier takk for at du hørte på i dag. Vi er tilbake igjen i morgen. Last ned podcasten vår, nrk.no/podcast, eller gjør dette direkte fra iTunes eller fra din mobiltelefon. Det skal også være mulig. Da er jeg klar. Ok, ha det bra! Ha det bra! Wine me, dine me, 69 me. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.